Norge er et monarki. Det betyr at vi har en konge eller en dronning som øverste statsoverhode. I Norge har vi en konge. Han heter Harald den 5. og er gift med dronning Sonja. Sammen har de to barn, prinsesse Märtha Louise og kronprins Håkon Magnus. Kronprins Håkon Magnus skal arve kongetittelen etter sin far. Hans datter, prinsesse Ingrid Alexandra, vil bli dronning etter Håkon Magnus fordi hun er det eldste barnet hans. Vi kaller konger og dronninger for monarker. Tidligere kunne bare gutter bli monarker i Norge. Slik var det da Märtha Louise og Håkon Magnus ble født, og derfor er Håkon Magnus kronarving selv om han er yngst. Men nå er loven forandret, og derfor skal Ingrid Alexandra bli dronning. Den norske kongen har ingen politisk makt, selv om han er Norges statsoverhode. Det betyr at han ikke kan blande seg inn i politikken i Norge. Men kongen har enkelte symbolske roller. Hver fredag har han et møte med regjeringen på slottet, hvor de informerer ham om norsk politikk. Disse møtene kalles statsråd. I tillegg er det kongen som åpner Stortinget hvert år. Kongefamilien representerer også Norge ute i verden. De inviterer viktige utenlandske gjester til slottet, og de reiser rundt i verden og forteller om Norge. Norske statsborgere som har gjort mye bra for andre mennesker, eller for landet, kan få medalje av kongen. Det blir sett på som en stor ære. Mange land i verden har ikke kongefamilie. Da har de ofte en president i stedet for. En slik styreform kalles en republikk.